her i bakrommet. Kjempeball. Her kan det bli scoring. Og det gjør det. Scoring på Åråsen. Erling Knudsen. I sin 256. Eliteseriekamp. Så scorer han sitt 38. mål. Det strålende gjort, og ball der fra Matthew, og bare å ta seg hatten jeg ikke har. Det nesten så, det blir litt for lang, Erling Knudsen. Men det en kjempeball, det et kjempeløp. Og da... Det her bra I feltet, og så får han hendet! Ja, se på Arne Erlandsen. Her ser vi litt plabb og bab. Alle Tromsø-spillerne med hånda I været mener at det offside. Her står han med to så langt I sesongen, Erling Knudsen. Det blir for mye luft under den ballen og for mye høyde. Ja, det glimrende tall. Og det en god ball. Erling Knudsen, du kan bli tremålskårer. Gå forbi keeper og skårer. Hattrick, Erling Knudsen. Og se Kanarifansen. Jeg så fornøyd. Det går mot en trepoenger. Og Erling Knudsen. Som terroriserer bakrommet midtforsvaret hos Tromsø. Her det Gummersen som blir parkert. Jeg har hatt måltørke inntil I Lillestrøm. Da på 82 kamper. Her Mel Galvez. Og der Knudsen! Har fått tilbake en selvtillit, det vil si en bekreftelse på at han kan. Her ser vi der Udoji. Så kommer innlegget da. Mel Galvis plundrer Knudsen for å ligge litt alene. Men det et forholdsvis passivt Stabæk-forsvar som Knudsen da utnytter 1-0 til Lillestrøm. Mel Galvis. Lillestrøm baller. Igjen Mel Galvis. Håkenstad. Mot Knudsen. Sint klarer å få den unna. Her Knudsen! Og da sitter den igjen, og har du sett på maken? Hva det som har skjedd med Erling Knudsen? Det hans femte mål på to kamper, Bengt. Ja, stikkordet selvtillit. Som igjen kan få kortest med bekreftelser. Han vet at den kan nå, Knudsen. Stabæk-spillere, så går den inn, og han setter inn sitt og Lillestrøms andre. Antonievers, bak til Matthew! Og viser sin viktighet for dette laget.
sjette målet for Knudsen. Antonievic skaffer seg oversikt I situasjonen. Håkenstad hopper over. Her ser vi at det ikke noen offside. Og Knudsen våken. Det minste av touch med panna, men en bugge. Først en god redning. Og så ingen av forsvarerne våkne, men det Knudsen som setter hodet til og får den centimeter over. Norris. Av mot Knudsen! Så dukker han opp på bakerste! Erling Knudsen! Her en frekk passning. Han leverer varene på topp nok en gang, Erling Knudsen. Sitt sjuende mål for sesongen, og vi like langt da, etter timen spilt på Sarpsborg stadion. Ja, stappa svarer av Lillestrøm etter å ha blitt ti mann. En smart passning, og det en smart bevegelse. Knudsen helt bakerst, sklir gjennom hele da, og så pirker målkongen til Lillestrøm inn utlinjen til 2-2. Han kun ett bak det Fred Friday endte på sist sesong med 8 mål for LSK da. Man forlot dem til sommeren, så var det ingen som klarte å ta igjen Fred Friday. Det Mikk Carlsen. Han løfter I bakrommet mot hurtigtoget Erling Knudsen. Så hurtig ikke Oddbjørn Lie. En mot en. Skal du prøve deg, Knudsen? Gjør det! Oddbjørn Lie, som fikk den beste posisjonen til å se den skåringen til Knudsen. Ja, men igjen, hvorfor var det Grengsen? Ikke sant, bare å lempe ballen inn der, og Knudsen på strak. Han jo så hurtig at ballen behøver ikke være presis, men dette gjør jo Knudsen veldig presist, da han bøyer den ballen inn I det lengste hjørnet til Andreas Lie. Og